vackra toner fyller VA-kärko i höst. Detsamma sker hos sykehjemmene i Karmøy. Kvar måned fram till jul blir det nya konserter, men via TV-skärmen. Det var på hänvändelse ifra kommunen då i mars när dessa medlen blev lyst ut att de lurte på om de hade nog med hade någon förslag på tiltak som vi kunde söka om medel till. Och så kom den idén upp och i samarbete har vi ja, gått söknadsprocessen och fick medel så det är med voldsomt glad for at vi får lov til å gjennomføre. Hvorfor er dette prosjektet så viktig? Jeg tenker for min del å prøve å sette meg inn i den situasjonen det er, og være på et sykehjem eller en omsorgsbolig og ikke ha anledning til å delta på konserter som skjer på husene rundt forbi. Og nå gir vi det, altså denne gruppen en mulighet for å oppleve alt det fine vi har rundt døren her, så det er så voldsomt takknemlige for å være med på. Når jeg går en banet vei, det er nåde over nåde, større enn alt annet er, og på evighetens strande skal jeg stå i hvite klær. Prosjektet vårt da er å lage gode musikalske produksjoner, videoproduksjoner, som vi produserer her fra kirken og fra andre locations på Karmøy med lokale artister. Da. Og tilbakemeldingene er jo at det er verdifullt å ha et tilbud som går på en måte i loop. Det er noe som er tilgjengelig hele døgnet på denne interne TV-kanalen. Og det er verdifullt for de som sitter rundt om på sykehjemmene og kunne har noe fint å se på, høre på. Mange vet nok ikke at kommunen har en egen TV-kanal. Nei, og den TV-kanalen er nok ikke tilgjengelig for folk flest hjemme, men for alle som er koblet til kommunen, Karmøy kommune sitt TV-nett, så er den tilgjengelig på kanal 999. Da. Så der kan vi sende veldig mye bra. Hva kan seerne se frem til fremover? Ja, nå har det jo allerede gått et par konserter. Men den neste konserten som kommer er vel Voice of Joy sin konsert, faktisk. Så det er novemberkonserten, og i desember da er det Ruben og Isabelle Espelid som skal ha julekonsert, så jeg tror det kommer til å bli mye fint. Jeg er blitt spurt om å ha en liten minikonsert for dere på sykehjemmene, og det hadde jeg kjempelyst til. Takk til ja til det med en gang. Og så tenkte jeg at jeg hadde veldig lyst til å ta dere med til fineste plassen jeg vet, og det er Åkrasand, som er rett bak meg her. Og dere skal få være med på siste sang. Der skal jeg ta og synge noen fine sanger til dere, så bli med, så skal dere få være med der.